Men det man taler mest om omkring i verden, det er sex. Og sex er den ting i verden, der tager kortest tid. Og skaber flest problemer. Slik min kone stoler på meg. Vel, vi har vært gift nå i 10 år, 7 måneder, 6 uker, 4 dager og et par timer er det vel. Og hun har alltid sagt til meg, vi skal ikke ha noen hemmeligheter for hverandre. Men jeg tror ikke hun mener det, for hun er en meget sjalu kvinne. Samme hvor jeg går, samme hva jeg gjør, så vil hun heller vite det. Men hun er en meget sjalu kvinne, så jeg stoler ikke helt på henne der. Og jeg har gjort så masse forferdelige ting i det siste. Og hvis du forteller henne noen av tingene, så vil det knuse hjertet hennes. Stakkaren. Ja. Med andre ord, jeg kan ikke fortelle det til henne. Men noen må jeg faktisk fortelle det til. Jeg er foran med min sekretær. Og jeg er et forhold til dama som kommer i kontoret hver onsdag. Og et temmelig pinlig forhold til dama som kommer i kontoret svigermor. Jeg har et temmelig pinlig forhold til mann som kjører på bussen hver morgen til jobben og skolen. Og et kjempeopplegg med en liten pigeklass på vei hjem gjennom kvelden. Og noen ganger så har jeg tenkt å fortelle min kone at jeg har den lille hemmeligheten. Men jeg tror faktisk at hun kommer til å ligge. Hun vil aldri forstå meg. Nei, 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 nei. Hun vil aldri forstå meg. Nei, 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 nei. Hun vil aldri forstå meg. Hvis jeg bare kunne få henne til å forstå. Jeg vet at jeg roter litt, men det betyr jo ikke at jeg ikke elsker deg. Selvfølgelig gjør det ikke det. Jeg elsker deg, selvfølgelig. Det er bare det at jeg elsker alle andre også. Jeg elsker hennes søster. Jeg elsker hennes beste venninne. Og jeg elsker hennes beste søsters venninne også. Og mannen hennes er ikke helt borte han heller, faktisk. Når det er riktig ille, så elsker jeg faktisk bikkja mi også. For ikke å snakke om hamsteren, da. En lille, lille hamster. En dverghamster. Men du klarer å fortelle min kone dette. Blitt en umulighet. Så etter 10 år i ekteskapet har jeg nå funnet ut at jeg liker å harve over alle jeg møter. Men jeg er borte hjemmefra i møte. Liker jeg å ta med noen venner opp på mitt lille hotellrom. Et par stykker fra barn. To kinesiske flyvertinner, en dame, hel skjegg og en skottlandsterje. Og noen gang tar jeg en skjettlandsterjer også med seg filen i stedet for en skottlandsterjeren. Vi kliner oss med bananer og jordbært jugget og slikker det her hverandre. Vi
skifter klær, vi skifter partner, skifter äpple, vi skifter pære, vi skifter ham, vi skifter en og kos oss glugg igjen. Og noen ganger så har jeg tenkt å invitere min kone med, men jeg tror faktisk at hun ikke kommer til å... Nej.